Ivan Hoffman, Peter Christian de Macherina, Ida Savimina, alle de som ble rammet av tragedien den 22. juli. Alle ofrene og pårørende. En hel nasjon som ble berørt. Samtidig skal vi markere at det sterkeste vernet om våre grunnleggende verdier er å sikre at det gjennomføres et fritt og demokratisk valg den 12. september. De politiske partiene har valgt i denne vanskelige tiden å starte valgkampen ved å samle seg bak de idealene som utgjør bærebjelkene i vårt demokrati. Respekt for menneskeverdet, frihet og rettssikkerhet, felles ansvar, empati og omsorg. Mitt navn er Therese Jensen, og hjertelig daglig virksomhet i Rapportårsstiftelsen. Det er ydmykhet og respekt for den viktige jobben vår politikere gjør, og med dyp aktelse for vårt folkestyre jeg står her i dag. Og jeg er takknemlig for denne tillitserklæringen til Rapportårsstiftelsen og samtlige politiske partier. En av Rapportårsstiftelsens viktige oppgaver er å spre kunnskap om menneskerettighetene, stimulere oppgang til aktivt engasjement og formidle verdier som likeverd, ansvarsfølelse og toleranse. Kampen for menneskerettigheter globalt fører sammen av modige dissidenter som utfordrer brutale statsledere, totalitære ideologier og kyniske